Et av de produktene på smøringsfronten vi får mest spørsmål om hos oss, det er Guruvaks og hvordan du legger det. Så nå kommer en liten innføring i hvordan du legger en pute med Guruvaks Extreme 39 klister med grunnvoks oppi. Dette gjør man hvis det er veldig, veldig høy slitasje på snøen, og for å holde feste så lenge som overhodet mulig. Du starter da naturligvis med en ferdig røbba base. Ta fram klistertuben og legger klistret i fiskebeinsmønster på denne måten her. Klisteret er veldig, veldig lett å legge så lenge du legger dette her i romstemperatur, og den legger seg jevnt utover skisålen. Når du er ferdig med å legge dette her i fiskebeinsmønster, så tar du fram smørjernet. Det spiller ingen rolle hvilken kvalitet det er på det, så lenge det er varmt og godt. Og masserer klisteret ordentlig godt utover. Nå blir det en jevn, tynn film med klister. Da har vi en tynn og fin film med klister. Det man gjør da, er at man jevner ut enda mer med fingrene sine. Det er den aller enkleste måten å gjøre det på. Jobb på begge sider av midtranda, og vær forsiktig med kantene slik at det blir en jevn film over hele festesolen. Når dette nå har blitt noe kaldere, at klisteret er litt lunka, så er det på tide med å legge grunnvoksen. Den heter Ekstrem halvgeir. Den legger man i noen fine lag på begge sider av midtranda og dekker klisterfilmen godt. Når klisteret nå er godt dekka, så er det fram med smørjern igjen. Varmer inn mot midten slik at det blir jevnt, og at grunnvoksen blander seg godt med klisteret, og jevner ut med fingrene på nytt igjen. Nå fjerner du alt klister som har lagt seg i midtranda. Det er veldig viktig å gjøre dette her før klisteret har herda, for da blir det mye verre å få det bort. Fjern alt fra midtranda. Deretter jevner du ut det som eventuelt kommer opp fra midtranda når du fjerner klisteret derfra. Da er guriblandinga lagt på skia, og klisteret skal nå herde. Denne prosessen den bør tas ute, og den bør stå over natta for å få maksimal effekt, men det kan også stå et par timer ute i kulda. Da har skia stått ute og blitt god og kald, og det man gjør nå det er å korke dette her hardt og blankt. Det vil si at man bruker en syntetisk kork og korker dette her kjempehardt, slik at det blir en blank hinne som legger seg på skia. Denne prosessen den gjør at du kan gå på flere knepp kaldere smøring enn det du vanligvis kan dersom du ikke bruker denne blandingen her i bånd. Det er fantastisk dersom du skal gå lange turen som krever feste over lengre avstander. Denne metoden den har vi brukt på utallige Marcialongo-renn og Vasaloppe. Når du nå drar fingeren over, så kjenner du at det ikke er klisset i det hele tatt. Da har du gjort alt riktig. Nå ligger alt til rette for gode ski over lengre avstander, og dette her, det klarer du ikke å slite av, nesten uansett hvor hardt og isete det er i sporet.